Får jeg lov å vise deg den? Veldig gjerne. Det er en slags sånn dokumentasjon på hvor alvorlig det var med tuberkulose. Ja. Jeg har en familie som bodde på Annås, på samme gården som der den var i gartneri. Men det er blindholka her. Ja, det er jo det, jeg visst det. Vi får dett med måte. Ja. Med andakt. Du, hvordan årstall er det vi... 1915. Nå går vi altså på den gamle... Ja, vi kommer ikke helt borte der. Nei. Nå er vi på baksida av Dolstad kirke, og vi er sammen med han Sverre Krutne, som har vært kirkeverge her i 10 år, men er nå pensjonist, men likevel litt guide for oss i dag. Men ser du den gravsteinen som er her, den som er hvit? Ja. Og sånn så vidt stikker opp. Ja. De har etternavn Annås. Ja. Nå er det snø rundt sånn at vi ser ikke, men altså de hadde... Tre av ungene deres døde i løpet av samme høsten. Oi, oi, oi. En døde i august, og så døde to unger i september, hvis jeg ikke husker feil. Ja. Og så døde han far selv den 11. januar. Ja. Så satt hun igjen oppå der, ja. Så med en gård, og jeg tror hun hadde en unge igjen. Mm. Og den gården kunne ikke hun drive. Nei. Så måtte hun bare selge den, altså gi den ifra seg. Så det synes jeg er et sånt historisk dokument også, hvordan tuberkulose kunne gripe inn i en familie og ruinere et liv. Ja. Ja. For hovstakkaren som satt igjen. Og så, det her er jo før spansk syke. Det er før. Ja. Ja, dette så var kom den etter. Vet vi om var morsen hardt rammet av tuberkulosen? De var i hvert fall rammet så mye at det ble bygd et tuberkulosehjem. Ok. Hvor det er lå henne? Det der psykiatriske nå. Er det bort på Skjervengene? På Skjervengene, ja. Ja. Ja, der. Det gamle bygget der. Det gamle bygget der nede. Vakkert. Ja, veldig fint bygg. Er det staten som bygde det? Ja, det vet jeg ikke hvem som... Hva for myndighet det var, men at det var... Det var myndighet, men hvor mye som var kommunalt og hvor mye som var staten, det har ikke jeg... Jeg vet jo bare, bestemoren min, hun vokste jo opp på siden av den gården. Ja. Dette var i 15, altså hun var født i 92, så hun var jo ung dame. Ja. Og det har gjort sånt inntrykk på at hun drev og snakket om det der tuberkulosen i nabolaget. Ja. Helt forferdelig, altså. Og det gjorde så effektivt at vi... Guttungene som for å sykle rundt her sånn, da sa hun ifra at, for da var det jo fremdeles litt sånn tuberkulosepasienter da vi var små. Ja. Og da sa hun ikke far så mye rundt det der husene der, for de er jo delvis ute og lufter seg og litt sånn. Ja. Så vi var jo så forskremte der, og måten for hun, når hun husket det der, og det satt liksom i hele hennes ryggmarg, ja. Og hukommelse, at jeg tror vi sluttet å puste når vi var et halvt minutt ifra sanatoriet også. Våga gjøre det, for vi var passert. Ja, akkurat. For det har gjort et kjempeinntrykk på henne. Ja. Det er sikkert derfor at jeg har et ekstra forhold til den steinen. Ja. Tuberkulose er vel, det er ikke helt utryddet heller? Ikke helt utryddet. Nei. Og nå er det mange som ikke vil ta vaksine heller. Ja, ja. Men det var jo kjempeprosesser på den så... Min generasjon, vi ble jo sjekket noe voldsomt. Ja. Altså, Pirke og fikk jo vaksine, og vi fikk Parke. Ja. Og vi var jo opp til gjennomlysning. Skoleklassen. Ja. Så Pirke var tuberkulose? Ja. Sjekk. Det måtte vi også på barneskolen. Ja, vi måtte sjekke om den der den vaksinen, hvordan den virket. Ja. Og den her det gjennomlysning som du snakket om, hva var det? Nei, de sjekket lungene. Ok. Og hvordan gjorde de det? Nei, med gjennomlysning satt med en slags sånn røntgenapparat der han kunne lese. Ja, hele klassen? Ja, vi var i tur og orden. Det var flere unge der. Ja. Det var en doktor Batt. Doktor Batt. Vet du noe om hvordan spanske syke er her i Morsjøen? Jeg vet ikke mye om det. Jeg vet jo at det var jo tilfeller, men omfanget vet jeg ikke. Nei.